Og så det jo fair å si at siste året har vært en liten rollercoaster for de aller fleste. Hvordan har endringene for Omnibus og sånt mange påvirket deres hverdag? Vi skal ikke rapportere, men vi skal fortsatt jobbe helt likt med bærekraft. Vi kan ikke skyve noe mer på det. Nå må vi bli den bærekraftsavdelingen som vi i utgangspunktet tenkte at vi skulle være. Fordi at det jo ikke sånn at selv om rapporteringskravet faller bort, så blir det mindre storm. Denne ballen er bare rulla. Du må liksom tilbake litt til hvorfor begynte jeg å jobbe med bærekraft. Ta bærekraften ned på et nivå som gjør at alle kan forstå det. Vi lover det eneste forkortelsen vi skal bruke i dag. Det kommer ikke til å skje igjen. Det strider mot mine verdier, faktisk. Hjertelig velkommen til episode av The Hubble. I dag vi så heldige og på besøk hos Koteng Eiendom og har fått med oss Anette og Ida. Hjertelig velkommen til The Hubble. Takk. Anette, kan du fortelle litt kjapt om Koteng Eiendom og litt om deres rolle i systemet? Ja, Koteng Eiendom jo et stort næringseiendomsselskap som lokalisert i Trondheim. Jeg leder for bærekraft for Koteng Eiendom. Ja, jeg jobber på bærekraftsavdelingen. Vært her i snart 12 år. Vi jobbet med marked, og så kom på bærekraft for årstid siden. Ja. Synes det veldig spennende og artig. Veldig bra. Kan du starte med å fortelle kanskje litt om hvordan reisen deres har vært med å jobbe systematisk med bærekraft i Koteng? Jeg har jo ikke vært der så lenge, så jeg har vært der i 1,5 år. Så jeg kom jo egentlig inn her. Man hadde hatt noe bærekraft inne tidligere, og så kom jeg inn her og skulle bli leder for bærekraft. Jeg skulle liksom sitte alene i den rollen. Og kanskje da i hovedsak da sørge for at vi på en måte gjorde det vi skulle gjøre da innenfor bærekraft. Og så har jo på en måte det kom en del krav, og det ble en ny hverdag for hvordan man skulle jobbe med bærekraft, og så måtte vi på en måte utvikle avdelingen litt etter det, og så sånn, fra å komme inn her og tenke at vi skulle jobbe litt sånn praktisk med hvordan vi skulle gjennomføre bærekraftstiltak ut i prosjektene, og hvordan vi skulle sette liksom, mål og litt sånne ting, så ble jo plutselig hverdagen snudd til at det egentlig kom til å handle aller mest om det å sette og tikke sånne bokser i forhold til SRS-en. Vi innenfor her, har vi gjort det som skal gjøres på forhånd her. Så da ble på en måte bærekraftsrollen min i hvert fall helt annerledes. Ja. Så man kom inn med en plan om å gjennomføre og greier, og så låst inne på et rom med papir? Ja, definitivt. For det var jo sånn jeg ble hentet inn, og egentlig på bærekraft, i og med at man visste at man skulle i gang med den DMA-en da. Ja. Og med DMA, da mener du? Dobbel vesentlighetsanalyse. Så klart. Vi lover det eneste forkortelsen vi skal bruke i dag. Det kommer ikke til å skje igjen. Nei. Det strider mot mine verdier, faktisk. Veldig bra. Ja. Litt for deg da, Ida, som kom med det, ikke helt blikket utenfra, men du hadde vært i Koteng i 12 år. Ja, 10 år. 10 år, og så inn i rollen som bærekraft. Hvordan var det å få det perspektivet? Jo, det var veldig spennende, og så spesielt siden vi begynte jo på den DMA-en egentlig ganske kort etter at jeg kom inn. Så du får jo en sånn... Jeg følte at jeg visste mye om på en måte firmaet fra før, siden jeg har vært der så lenge. Men jeg har jo hatt på en måte det markedsperspektivet og vært mye mer sånn tettere opp mot utleie og det som sånn direkte ut. Mens nå måtte jo på en måte skje innover. Og det var veldig spennende og veldig lærerikt. Bli kjent med liksom firmaet helt på nytt. Ja. Og se hvilke påvirkninger vi har. Men var det sånn at dere ikke jobbet med bærekraft før dette her? Eller hvordan jobbet dere annerledes da sammenlignet med nå med bærekraft? Jo, vi har jo alltid på en måte jobbet med bærekraft. Vi har hatt bevaring som en av på en måte våre sterke verdier. Så det har jo på en måte vært det som har vært... Og det litt sånn Koteng... Det Koteng, ja. Tar vare på det gamle. Ja. Bygge det nye og ta vare på det gamle. Ja. Stemmer. Så det har jo alltid vært viktig, og alltid vært en del av Koteng. Men nå ble det jo litt mer sånn systematisert og en annen type strategi
rundt det da. Men at det alltid har vært en del av oss, det har det absolutt. Så, med litt nye øyne. Ja. Det blir jo litt sånn at man tenker, jo dette er vi gode på, og dette er vi flinke på, og vi gjør det jo sånn og sånn og sånn, og dette er på en måte sånn vi tenker at ting skal gjøres, og så kommer du inn i det bærekraftsarbeidet, og så får du på en måte litt andre briller på deg, og litt annen vinkling på det, og du blir liksom satt over for de her, at du skal måle alt, og bevise at du faktisk gjør det, og det er jo en annen hverdag, i forhold til hvordan man har drevet tidligere. Og så er det jo fair å si at siste året har vært en liten rollercoaster for de aller fleste som jobber med bærekraft. Hvordan har endringene fra Omnibus og sånt noe påvirket deres hverdag? Altså, det har vært helt sinnssykt, for at vi gikk jo fra en bærekraftsavdeling som var meg, til å sitte med 3 stykker, vi har med oss en til, og skulle inn i den prosessen der med DMA, og så liksom, vi trodde at vi var liksom godt forberedt. Ja, nå har vi lest mye om hva en DMA er for noe, og hva vi skal gjøre, og sånt, og det her, liksom, vi skal gjøre sånn og sånn og sånn. Og så kommer vi liksom i prosessen der, fant ut at det her er jo helt klin umulig å få til å gjøre selv, vi skjønner ingenting av det her. Vi er jo vanlige folk, det er jo ingen av oss, vi er jo folk som har jobbet i eiendom lenge, ingen av oss er jo noen eksperter på EU-krav eller SRS-er eller noen ting, sånn at det å forstå bare hva du skal gjøre i en sånn dobbeltvesentlighetsanalyse var helt fremmed for oss, og så fikk vi med oss noen konsulenter fra Deloitte som skulle føre oss sånn trygt gjennom denne prosessen. Men sånn, til tross for det, vi sitter med 3 sånne utdannede revisorer som sitter og skal lede oss gjennom den prosessen, så har det har vært en sånn berg- og dalbane for oss bare med det, sant? For vi har jobbet så intenst med det, og bare prøve å forstå hva er det du skal gjøre i det her steget. Og så har du 15 sånne steg du skal gjøre. Det er vanskelig, og i hvert fall det der med sånn, hvor grundig skal det være? For jeg tror begge vi i den prosjektgruppa liker liksom å komme helt ned til kjernen, og så skal vi være sikre på det vi har kommet frem til. Så da har vi forstått det riktig. Ja. Det liksom, mye tid på. Ja, veldig mye tid. På liksom, når kan vi si at jo, det her ble rett? Ja. Da måtte vi bruke litt konsulentene på... Vi satt jo for eksempel bare på det første steget i analysen, så for vi hadde noen studenter som satt sammen med oss, som skulle observere prosessen, og så hadde vi en sånn forestilling om hvor lang tid vi brukte, så vi brukte sikkert 3 dager på det, og så kommer dere brukte 10 dager på det, dere brukte 10 dager på det, og da satt vi med innleide konsulenter. Ja, riktig. Så, og da, vi satt jo dag ut, dag inn, innesperret på et rom, og utviklet en syk humor. Og ekstremt intern humor. Ja. Drakk litt mye bokstavsuppe. Ja, definitivt, og det er bare det, liksom, alle de ordene, alle de forkortelsene som du skal kunne, som man slenger rundt seg, og så bruker man de litt feil, og så nei, var det ikke det det var? Nei, det var det det var. Altså, ja, så det har jo vært en helt vanvittig reise. En ekstrem bruk av ordet vesentlig. Ja. Så til slutt så var det sånn, hva betyr egentlig vesentlig? Ja, for det var liksom så, ja, men der gikk vi jo så litt vill. Ja. Er det vesentlig? Ja, sant. Og så er det vesentlig for oss, og så bare sånn, nei, men det skal jo ikke vi vite nå, det er jo det vi finner ut med analysen her. Vi skal jo ikke vite det først. Nei. Så det var mye litt sånne ting. Ja, det var det. Så da vi følte jo, men samtidig som vi syntes at prosessen var både lang og frustrerende, så syntes vi jo at den var utrolig verdifull, sånn, både for meg, sånn som var relativt ny, Ida og Rune, som hadde jobbet i bedriften i over 10 år, som også fikk et helt nytt blikk på bedriften og hva det vi holdt på med. For vi er jo bærekraftsavdeling for Koteng Holding, som også er med å eie et eiendom, eller et boligutviklingsselskap. Vi er Norges største produsent av blåskjell. Vi har noen restaurant, vi har et energiselskap, vi har
noen som driver med prosjektering av ventilasjon, så vi har jo ganske mye inni der. Det ikke sånn at vi takknemlig kunne sette oss ned og bare se på næringseiendom. Det var utrolig mye vi skulle lære oss i den prosessen da. Og vi følte at vi kom godt inn i det, og vi jobbet effektivt, og vi fikk utrolig god kjennskap til selskapet og svakhetene, og hvor vi på en måte har, hvor her det noe risiko, og mye sånn innsikt i selskapet. Og det jo poeng som viktig, helt uavhengig av hva det du skal rapportere på. Ja. Vi følte at vi fikk utrolig mye informasjon gjennom det vi holdt på med, og så kom jo den store omnibusdagen, da vi bare... Vi ble syke alle tre. Ja. Noen på ekte, det var... Ja, da var vi så inn i det, og vi skulle sette oss ned med liksom, konsulentene og liksom komme videre, og så bare, hæ? Hva det her? Ja. Hva var deres respons, altså de rådgiverne deres? Ja, vi var vel alle litt sånn, prøvde å skulle liksom se det positive i det da, sånn med starten, for noen som har jobbet mye med bærekraft, for dem også selvfølgelig, så kunne man jo kanskje tenke at det her krav om rapportering, det blir en sånn, da får du litt ekstra push bak det å på en måte tvinge inn bærekraft i en bedrift, der man kanskje, ikke at det har skjedd her, men at du får, at du liksom tvinger, du har liksom litt mer sånn push bak kravene, push bak det at nå må vi jobbe med det her, og så kommer Omnibus, og så datt på en måte det der grunnlaget der bort, og så satt det sikkert utrolig mange, og blant annet vi også da, sant, med å sette og bare, hva skjer med all jobben vi har gjort, hva skjer med den jobben vi skal gjøre, blir det vanskeligere for oss, når vi ikke lenger har den der rapporteringsspøkelse i ryggen på en måte. Så det ble jo en stor smell først, og så ble man liksom, vi ble jo syke rett og slett, for å sitte og jobbe så intensivt, men så kom vi tilbake, og så hadde vi en helt annen tilnærming til det. Tenkte vi bare sånn, ok, det jo, altså, vi skal ikke rapportere, men vi skal fortsatt jobbe helt likt med bærekraft, og nå har vi enda mer tid til å jobbe med faktisk bærekraftige ting som vi har lyst til å gjøre i firmaet, for vi kan bruke mindre tid på rapportering. Så det var liksom å snu høvene våre om på det da. At ok, kanskje det her egentlig en bra ting, og så må vi bare flytte fokuset litt, og vi så jo at den DMA-en, og det fikk vi jo fra ledelsen, og vi skulle fortsette som før. Så det var et litt sånn vi bare måtte bruke litt tid på det fokusskiftet. Du må liksom sette seg ned og liksom reflektere over og bare, ok, nå må vi bli den bærekraftsavdelingen som vi i utgangspunktet tenkte at vi skulle være. Fordi at det jo ikke sånn at selv om rapporteringskravet faller bort, så blir det mindre storm. Eller så det blir ikke flom lenger. Nei, vi sluttet med flom siden omnibussen kom. Altså, det jo ikke sånn. Og du må liksom tilbake litt til hvorfor begynte jeg å jobbe med bærekraft. Hvorfor synes jeg dette viktig å jobbe med? Hvorfor har jeg hatt et sånt brennende ønske om å jobbe med det her? Hvorfor det viktig? Og så må du liksom tilbake igjen dit. Ja, det var ikke fordi at jeg skulle sette og tikke de boksene. Det var jo fordi at jeg ønsket å faktisk gjøre noe med det, og da skiftet vi jo litt. Ja, vi gjorde det. Og bare, altså, det her jo en gavepakke til oss. Vi hadde jo suttet og sett på datapunkter, og vi kjente jo at vi syntes det var voldsomt. Så egentlig, når vi liksom fikk trukket oss litt tilbake, så synes vi at det var helt rett. Altså, synes fint at man kan rapportere etter hvert, men at kravene kan være litt... ikke kravene, men punktene. Ja, når du kan sette liksom en halvtime og diskutere altså hvor hører det her inn under S-en på lokalsamfunn, og så masse sånne obskure ting, så du skal liksom finne ut av om det hører det til under her, nei det passer jo ikke der, og så kommer de konsulentene inn og sier, jo det skal stå der fordi at bla bla bla, altså det bare ingenting med det som gir mening for deg, sant? Og du liksom, ok, det her har vi faktisk brukt 3 måneder på. Så nå kan vi gå litt ut av det, og så kan vi bare... Vi har jobbet med det her i 10 år, vi vet jo hvor vi på en måte berører samfunnet. Vi vet jo hvor vi blir berørt selv, vi vet jo hva som viktig for oss. Så da kan vi på en måte gå tilbake igjen
jobbe med det. Ja, det jo helt fantastisk. Man får muligheten til å gå tilbake til litt den passion sin. Og så har man jo også lært utrolig mye fra den prosessen som dere var gjennom. Som dere nevnte var en veldig verdifull prosess, litt sånn uavhengig. Litt nysgjerrig i hvordan verdifull på hvilken måte? Altså hvordan gir det dere verdi nå fremover med den DMA-prosessen dere var gjennom og alt sånt? Altså, du får jo liksom gått gjennom selskapet ditt med lupe, på en måte. Bare det å liksom se, gå gjennom leverandørlista di. Bare å se, hvor det vi faktisk kjøper tongen vår fra. Og kanskje en ting som liksom gjennom det går opp for oss. Oi, vi har ekstremt mange små leverandører på det her. Her det et ekstra ansvar vi har. Sant? Bare sånne ting som kan gå opp for deg når du går gjennom en sånn prosess da, der du må så utrolig nøye inn på ting. Og du kan jo også få noen sånne aha-opplevelser i forhold til vi tror at det det her vi bruker mest tida på, det vi bruker mest penger på, det tror vi det her. Og så gjennom det her, så ser vi bare, det det faktisk ikke det her. Vi bruker mye mer av det her enn det vi tror. Sånne ting som du på en måte kanskje, som bare går med i hverdagen, vi bare gjør det samme igjen og igjen og igjen og igjen, for det vi vant til. Vi bruker de samme leverandørene, eller vi gjør det på den samme måten hele tida, og så gjennom å gjøre en sånn her prosess, så kan du jo på en måte få et litt annet blikk på det, som kan gjøre deg oppmerksom på en del sårbarheter, men også en del styrker da. Men det jo basically en sånn stor selskapsgjennomgang dere har gjort som man ikke nødvendigvis man gjør jo deler av dette når man har årsrapportering og en del andre ting som går inn i et vanlig selskapsårshjul, men det jo ikke så ofte man liksom så ned i loopen på alle leverandører. Nei. Og så det litt som Anette sier at når man har holdt på i 40 år, så det sånn, så har man har gjort noe på en måte, og så har man jo noen sånn etablerte sannheter om hvordan man og hvordan man driver. Men når du får den her, så blir det sånn, ok, nei, det er kanskje ikke sånn allikevel, da, og så kan man jo justere ut ifra det om man faktisk vil være sånn, eller om man skal endre seg, sant? Hvordan, kritikerne til alt dette med bærekraft vil jo stille spørsmål med, ok, lønnsomheten i det, forretningsmessig verdi, det å jobbe forretningsnært, det ser vi jo mange tenderer mer mot nå. Hvordan merker dere det i Koteng? Altså, det jo et spørsmål som alt det, men vi jo en bærekraftsavdeling som opptatt av de tingene. Vi jo opptatt av at det må være lønnsomhet i det, hvis vi skal få til. Vi skjønner det, at vi får ikke solgt inn noen ting som helst, vi får ikke gjort noen ting som helst uten at det lønnsomhet i det. Og det litt sånn, det jo en del av bærekraft når vi tenker på et tiltak eller noe sånn, ja, så skal det jo på en måte minske utslipp, men hvis det ikke lønnsomhet i det, jeg tror det mange som tror at liksom, det kommer i tillegg, men for oss jeg tenker I hvert fall, det skal det være. For hvis ikke så det ikke noe som man kan gjøre, for da det ikke bærekraftig. Så det sånn, jeg de to tingene hører det samme for oss. Bærekraftighet og finansiell bærekraft, altså, det det samme. Og så det jo helt klart at det kommer en del sånne, sant, at det kommer en del sånn krav, og at du må ha en innsikt da, på lønnsomheten i det du gjør, som man kanskje ikke har tenkt så veldig nøye gjennom tidligere da. Så altså, vi driver jo også veldig mye med vedlikehold av de byggene vi har. Sånn at man kanskje tidligere vedlikeholdsarbeid som har en verdi for det, eller for at nå tenker vi at vi må gjøre det, og så nå må du på en måte vri deg litt og tenke annen type verdi i forhold til
det må ha en verdi I forhold til det alt rundt deg, altså for eksempel klimarisiko. De tiltakene vi gjør, de må også ha en påvirkning på det, for det det som påvirker oss aller mest. Det her de største risikoene ligger. Så vi må på en måte, det her vi må sette inn innsatsen, og det jo krevende for oss også, sant? Å få en forståelse for det fra dem som skal ta beslutninger på hvor pengene skal brukes. Ja. Så det å på en måte klare å knytte de to tingene nært sammen og få forståelse for at den type vedlikehold har også en så stor verdi for verdien av dette bygget. Det jo en jobb. Men jeg tror det en misoppfattelse som viktig at folk forstår for at man skal ha fokus på bærekraft. For hvis et eiendomsselskap liksom skal tenke at bærekraft en sånn ekstra kostnad som du skal hele tiden, så man driver jo på en måte business. Så vi jo opptatt av det. Den lønnsomheten den ligger inn her, og så det sånn, ok, hvordan skal vi få til det? På enkelte ting, nei, da det jo for at du må tenke nytt. Du må innovere, eller her må man tenke nytt for at man skal få til de målene, og det skal være lønnsomt, sant? Så det som på en måte som skal være drivkrafta. Og det man kanskje også må komme seg bort ifra på det som har med bærekraft å gjøre, det jo det at man har litt suttende sier sånn her, ja, alle skal BREEAM-sertifisere byggene sine, og det skal være... Det blitt etablert et par sånn mantra som... Og som kanskje veldig mange av dem som sitter I ledelsen, sitter og tenker litt sånn, ja, hvor stor verdi har det egentlig? Man skjønner sånn... Og hva betyr det egentlig? Ja, hva betyr det, sant? Og man skjønner sånn rent at man skjønner det at ja, for vi sier at kundene kommer til å bli mer opptatt av dette, og de kommer til å etterspørre det, og de største kundene kommer til å etterspørre det, og bankene kommer til å telle hvor mange BREEAM-bygg du har, sant? Og så har man liksom skjønt at det på en måte, ok, da det viktig for oss, da skal alle byggene våre være sånn eller sånn, så har man liksom målsetning rundt det da, men det å faktisk forstå hvorfor man gjør en del av de tingene som ligger I BREEAM-sertifisering, og hvordan av de tiltakene man faktisk skal gjøre, som har en verdi, for det på en måte som viktig at vi tar tak I da. Det jo en stor jobb. Og så jeg håper at vi kommer mer dit, at vi kan jobbe med det, kontra at vi skal pynte oss med noen merker og noen sertifiseringer og noe. Få på excellenten. Ja, sant. Ja, vi skal ja, men det veldig interessant poeng du inne på der da. Og der har man jo også sett en veldig stor utvikling fra bankene sin side, der det var på en måte ok, BREEAM-sertifisering ja, nei, og hvis ikke så det det eneste de måler på bærekraft da. Og så ser man jo at det også har utviklet seg fra å gå fra liksom BREEAM-sertifisering ja, nei, til å inkludere mer av skalaen I BREEAM, ikke sant? Fordi om du har BREEAM-sertifisert ja, nei, det sier jo egentlig ingenting om miljøkvaliteten til et bygg. Det sier noe om du har betalt mye for å få en analyse, liksom. Hvis svaret ja eller nei. Men hvis du har fått, ok, greit, very good da, eller excellent eller outstanding, så sier du I hvert fall noe mer. Ja, at her har du faktisk gjort noe. Yes, ja. Det det. Og så det jo også mye I prosessene der som kanskje litt overflødig, for eksempel, eller mye som kan forenkles der også sikkert. Men dette med BREEAM, det noe dere har fokusert mye på, eller man hører jo mye om det som en sånn... Ja. Nei, ikke veldig. Eller ikke veldig, man har vel nesten hatt en strategi som har gått på ikke. Ok, fordi at man ikke har sett verdien I det. Vi gjør det jo likevel. Hvorfor skal vi betale 500 000 bare for å få sertifikatet og alle, sant? Det kanskje det på en måte har vært litt... holdninger, eller at man liksom har tenkt litt sånn, det ligger ikke noe stor verdi I det merket, men så har man jo sett etter hvert at jo, det gjør det faktisk. Noen av de største leietakerne våre spør faktisk om det. Vi blir sammenlignet med andre bygg I forhold til det. Så det kan være det som veier det
Ja, opp eller ned. Og da må du jo være ekstremt flink da, i innsalget, hvis du da skal bevise med det du har gjort da, at det tilsvarer. Ja, sant? Ja, og det man ofte da glemmer da, i det jo det at vi kan jo dette kjempegodt. Leietakeren gjør det her en gang per 10. år, og skal vurdere sånne type krav eller hva det og da det jo enkelt å ha det merket og forholde seg til. Det forstår vi jo. Sånn at jeg bare ser for meg den dialogen med leietaker hvis du ikke skvatter. Så det sånn, leietaker spør, har dere Bream very good, eller hva nivå dere? Så det sånn, nei, vi har ikke det, men vi har gjort disse tingene her. Så får du liksom... Ja, det jo noe med det. Ja, det så den kommunikasjonen der blir vanskeligere. At det har en verdi, det har det jo sånn rent kommunikativt i forhold til leietakeren. Føler dere det mest en sånn markedssak fra leietakers side? Det kanskje du litt erfaring med fra når du jobbet ut mot markedet, men liksom sånn, hvorfor vil leietakeren sitte i et Bream-bygg sammenlignet med et annet, for eksempel? Ja, men det jo litt som du sier, altså, det jo en ting som veldig lett å kommunisere. At du føler at hvis du sier at du sitter i et Bream-bygg, så har du tatt et grønt valg. Mens for oss så tenker vi at vi har et bygg nedpå der som på en måte presterer akkurat på samme måte og har de samme godene, men det ikke et Bream-bygg. Så det jo som du sier, det jo det kommunikative i det som det jo det som fordi at man har ikke nok, de aller færreste leietakerne har kunnskap om hvorfor de vil sitte i et excellent bygg. Det jo veldig ofte et krav som kommer fra en ledelse som sitter ikke i USA i disse dager, da, men Stockholm da. Stockholm, ja. Der man har et krav at sånn og sånn skal det være. Og så det jo noen som nei, vi kan ikke sitte i det bygget her, for det at det et E-bygg og ikke Bream-certifisert. Vi vil bort dit som et A-bygg, og så det sånn, ok, for det at bygget i seg selv presterer til en A, den kan prestere til en A, men du da, hva det du gjør? Det ditt forbruk. Det stemmer det. Hvordan du jobber, hvordan vi setter folkene våre, hvordan har du lyst til å bruke strømmen i dette bygget, basically? Ja, sant. Det jo det handler om. Ikke om vi har laget et bygg som kan prestere til det, eller selvfølgelig har det noe å si, men man glemmer veldig fort den greia der da, som handler om. Og det ikke leietakerne som ikke liksom på nok der i forhold til liksom, ok, greit, hva blir driftskostnadene knyttet til strøm? Jeg er opptatt av det, men det jo de aller færreste som har kunnskap om hva vil det faktisk si å sette i et A-bygg. Jo, potensielt har det et lavt utslipp. Og vi har jo snakket om tidligere at kanskje for en leietaker som sitter i et E-bygg da, og så skal de flytte til et A for de skal bli mer bærekraftig. Og så det beste hadde jo vært å fått til et samspill med den leietakeren, og bare sånn, hvordan skal vi få opp det bygget her til å få en bedre energiklasse, eller til å prestere bedre, sant? Det hadde vært det mest bærekraftige, egentlig. Sånn, sant. Eller kunne ha vært et alternativ. I stedet for at alle skal flytte til Bream-byggene, så sitter du igjen. Eller du skal bygge nye bygg. Du skal bygge nye bygg, og så har du jo den der brune masten da, som vi i hvert fall ønsker å bevare og beholde og få opp da. Så kanskje kunne man ha hatt et sånn. Det noe med at når bygget hele tiden skal gjøre jobben for deg, eller du tror at jobben blir gjort fordi at bygget bygd som det gjør, og i hvert fall når det kommer til energi da, sant? Men så det henger på så utrolig mange andre ting da. Absolutt. Hvis vi oppsummerer litt her, så et sånn siste spørsmål, og det litt sånn, hva deres fanesak når det kommer til å jobbe med bærekraft? Vi jo veldig på at vi har ikke en fanesak. Vi veldig opptatt av at bærekraft, liksom, det en stor... alle må være med på det. Det en stor jobb. Den ene tingen avhengig av det andre. Så det å ha en fanesak, det har vi egentlig ikke. Nei. Det mer det at få folk til å ta bærekraften ned på et nivå som gjør at alle kan forstå det, og at det blir lettere å gjennomføre tiltak uten at du må liksom kan EU-regelverket, altså til punkt og prikke. Men for det jo så mye ting vi kan gjøre som egentlig lett, og som bærekraftig. Men det jo på en måte å gjøre bærekraft litt mer tilgjengelig da. Sånn at den der sirkelen aldri slutter å gå.
For det at jeg tror litt sånn det sporet vi har vært inne i nå, en stund har gjort at det har blitt så fremmed for så utrolig mange, at det bare ble noen få eksperter som satt og kunne si, og torde å si noe om det. Det er jo en annen ting, å tørre å stille på en scene og snakke om bærekraft for 2 måneder siden, eller 3 måneder siden, det skulle litt til. For da skulle du kun hver eneste forkortelse, og du skulle være helt klar på hvor havna det i SRS-en på en måte. Altså det er jo liksom å ta bort litt det der. Få det ned. Få det litt ned, og for vår del så har det jo ekstremt stor verdi at vi ønsker jo å ha med oss både leietakeren, at leietakeren skal skjønne hva vi snakker om, og at leverandørene våre også er med på reisen sammen med oss og skjønner hva vi holder på med. Og hvorfor gjør vi det? Hvorfor spør vi etter det her? Og hvordan kan vi få til det her i lag? For hvis vi på en måte bare blir en sånn stor aktør som står på over der og krever det ene og det andre, litt sånn som vi har snakket om, at når fakturaen kommer, så skal det være sånn og sånn på fakturaen, for vi trenger å lese av det og det og det. Og så er det sånn, ja, da blir vi bare opptatt av det. Hvor skal vi lese fakturaen for å få ut CO2-tallene våre? Vi blir kjempeopptatt av det, og så blir vi ingenting opptatt av mengden CO2 på en måte. Sant? Vi blir ingenting opptatt av hvorfor hva er det vi faktisk har bestilt her? Ja, man var mer opptatt av format enn innholdet. Innholdet, sant? Og den ønsker vi jo å være en motvekt det, da. Vi vil ta det ned, og så er det jo det der at selv om, på en måte, ja, som vi snakket om tidligere, omnibus, og vi skal ikke rapportere, så hvis vi har en fanesak, så er det jo at vi skal ikke rapportere, men vi kan jo ikke stoppe for det. Altså det her, vi må fortsette akkurat som før, og helst enda mer. For det som du sa, selv om du ikke skal rapportere, så stormen kommer for det. Så det er liksom bare å skjønne at vi kan ikke hele tiden hver gang det er noe geopolitisk, det er en pandemi eller noe sånt, vi kan ikke skyve noe mer på det. Vi må fortsette å liksom ikke stoppe den ballen, da. Ja, det å forstå at den her ballen er bare ruller. Du er bare nødt til å gjøre det. Hvis du skal gjøre noe, så må du gjøre det. Du kan ikke stoppe fordi at noen har sagt at du ikke skal rapportere. Det er jo en gavepakke sånn sett med at du kan slutte å fokusere på formatet og heller fokusere på innholdet. Men at folk gjør det da. Ja. At de ikke tenker liksom sånn, yes, nå er vi fri. Nei, for det er virkelig ikke det vi er. Du må jobbe egentlig hardere enn aldri før. Og det er superviktig at folk skjønner det. At det er ikke sånn at vi plutselig har nådd alle klimamålene. Det var ikke derfor vi måtte stoppe. Det er andre... Eller at de slutter bare vekk. Det er bra, så for å oppsummere mer samhandling med leietagere og få med flere på laget. Ta det ned og fokusere mer på innhold. Men ingen fanesak. Nei. Ja, men det er knallbra. Jeg tror vi gir oss der. Hvis ikke dere har noe som vi føler vi har glemt å snakke om, som er viktig å få frem hvordan dere jobber med dette. Det hjelper med godt humør. Ja. Fliring og sånn, det er veldig bærekraftig. Ja, vær åpen for endringer. Ja. Det er i hvert fall viktig. Ja, men bra. Det er gratis å være hyggelig, som blitt fortalt. Så man kommer langt med godt humør. Tusen takk for praten. Veldig hyggelig. Det er hyggelig. Da har vi fått en veldig ærlig og fin prat med Anette og Ida. De holder det nedpå. De prøver å ta det ned på jorda når de skal jobbe med bærekraft. Jeg tror det er superviktig, sånn at man faktisk lykkes i å gå fra compliance checks til å faktisk gjøre noe med bærekraft.